det er veldig, veldig kjekt å komme til Kjetil Korsen. Jeg ser liksom fremtiden og håper hvert år at jeg blir frisk nok til å reise og snakke med venner og familie. Svigerbarn, familie for øvrig, ordfører, kommandør, kjære forsamling. Jeg har i dag fått et hyggelig oppdrag. På vegne av Hans Majestet Kongen å få rette en hilsen og takk til deg for samfunnsnyttig kulturarbeid og for ditt arbeid med å opprettholde kontakten mellom Skjelvøy på Shetland og Sund kommune, og også andre kystkommuner. Du har vært en person som ikke bare har hatt informasjon, du har også delt og formidlet din kunnskap med andre, og gjort det på en god måte. Og foruten Nordsjømuseet, så har jeg også Marinens Seilemuseum, KNM Hitra. Og ditt engasjement, og mange andres engasjement selvsagt, ditt kulturarbeid, har vært med og medvirket til den entusiasme og den satsingsvilje som er nødvendig for fortsatt å holde KNM Hitra i drift på sjøen. Det er mange som i dag har grunn til å takke deg for din store innsats og for ditt mangeårige arbeid for å fremme kystkommunenes kultur og historie, ikke minst fra de vanskelige krigsårene. Shetlandsgjengen, og herunder din mann Arne Melkevik, var, kan vi si, med å vinne krig. Du har vært med å vinne freden ved å knytte varige og varme bånd mellom kystkommunene og Shetland. Og herunder da særlig Skjelvøy, ditt fødested og din hjem. Takk også fordi du har vært med å levendegjøre en viktig del av norsk krigshistorie. La det også være nevnt at du har stor arbeidskapasitet, har godt humør, glimt i øyet og er lett å samarbeide med. Dette har gjort at mange har blitt glade i deg, både i Sund og i Skjelvøy. Og den posisjonen du har understrekes ved at du har fått det ærefulle oppdraget å avduke minnesmerket over de som ga sitt liv
fra Shetlandsgjengen, og denne avdukingen vil finne sted 21. juni i år på Skellevei på Shetland. I statuttene for Kongens fortjenstmedalje så står det særlig fortjenstfull innsats over lengre tid i samfunnslivet, ved innsats i frivillige organisasjoner eller ved annen personlig virksomhet av samfunnsmessig betydning. Og du har oppfylt disse kriteriene. Og det er derfor en ære og en glede for meg å få overrekke deg Kongens fortjenstmedalje. Og museum, miljøen og alle styret trenger kanskje i museum. Tusen hjertelig takk for det skjer til alle. Jeg vet ikke, jeg har bare ikke ord. Barbara Melkevik reiste i Vestdalen fra Norge til fødebyen Skellevei på Shetland for å minnes de av Shetlandsgjengen som mistet livet under krigen. God dag! God dag! Det er en stor dag for Barbara Melkevik og de andre som er samlet i den vestlige byen Skellevei. Ja, takk skal du ha. Jeg trenger det. Hvis skal jeg få opp den der flagget, altså. Barbara skal avduke dette monumentet. Rest for å minnes de som omkom under transporten mellom Norge og Shetland under krigen. Hun vokste opp her, og hit kom også nordmannen Arne Melkevik. Han var lett livet, godt humør og hyggelig på alle måter. De to gifte seg i 1944, og hun måtte lære seg å leve med uvissa når Arne var på sjøen. Det var en veldig vanskelig tid. Ikke visste du hvor tid de gikk, og ikke visste du hvor tid de kom igjen. Ikke visste du om de kom igjen i det hele tatt. Så vi måtte være litt sterk. Og det var ikke alle som kom hjem. Med fare for eget liv transporterte Shetlandsgjengen flyktninger fra Norge. Og på vegen tilbake over Nordsjøen fraktet de våpen og andre forsyninger. Barbara var heldig og fikk Arne hjem. Senere flyttet de til Sotra ved Bergen, der hun ble enke for 13 år siden. Men på lista over de falne av Shetlandsgjengen står 44 navn. Både glede og litt tristhet når det gjelder alle navnene som står på denne steinen. Jeg er stolt i dag, nesten på gråten. Oh, thank you, my dear. Velkommen til Telavåg og historien om en hemmelig agent. En som risikerte livet under nattlige tokt og som fant kjærlighet på fremmed jord. Velkommen til Norge Rundt og en kjærlighetshistorie av de sjeldne. Det var aldri tvil. De hørte sammen, Arne og Barbara. 27. januar 1944 giftet de seg på Skellevei. Kjærlighet som ble bekreftet, men den hadde en famlende start. Ja, men han snakket ikke noe engelsk, så det måtte bare gå med fingerspråk da. Pekte på noe og sa.
da og da. Arne Olsen Melkevik fra Telavåg ble agent i krigens første år. På Shetland satte de opp en base, og med fiskeskøyter reddet de tusenvis av nordmenn som var på flukt fra Gestapo. Rett ved slippen lå hotellet i Lille Skalaway. Der var det dans, og etter hvert søt musikk. Tante min så hatt hotell der. Hun var veldig med da at vi måtte ta de guttene med. De var fremmende og langt hjemmefra. Og de også var ute i en krig, så vi måtte bare be de med oss. Både inn i heimene og ta de med oss på dans eller andre ting som var arrangert. Da. Og da gjorde de meg glede, da vet du. Jeg var Arne danset, ja. Alt mulig. Ikke tango, for da likte ikke jeg. Etter hvert så han hadde lært seg å snakke litt, så begynte vi å gå liksom ut da, som et par. Da. Ofte sammen med andre, men så var det da senere alltid vi to som gikk hjem i lag. Jeg var alltid fulgt hjem. Og det var jo mørkt og svart under krigen, det var ikke lys i veien eller noen ting, ikke lys i husene. Så det var veldig godt å ha følge hjemme. Arne og Barbara gifter seg 27. januar 1944. Hun signerer en kontrakt der hun lover å aldri spørre hva mannen holder på med. Dette her er kirken som vi giftet oss i. Og hadde veldig mange mennesker. Det var 110 mennesker invitert i bryllupet vårt, og det var vel cirka en 90 som var i kirken den dagen. Dette her er forlovelsesringen min, og mannen min kjøpte den ned i Aberdeen i Skottland, og tok den opp. Og spurte pen, han spurte min far om vi kunne forlove oss. Så jeg fikk den ringen på fingeren i heimen min da. Og far sa ja. Så den ringen er jeg veldig glad i. That's okay, I'll speak to you at lunchtime. Yeah, okay. Cheerio. So, that was that. Telefonen har kimt nu i flera dagar. Till och med sent på kvällen alltså. Så det blir väldigt travligt, men det gör väldigt gott alltså att vara här och kan få vara med på allt detta här. No, for me, I'm gone. Barbara has gone. Ja, ja. Nu är en halv to hem i Norge nu, så nu går jag. Nu var vi twice ut i en Blumendor. Jeg opplever dette her med hitra
som jeg er gamle mor, og de kan komme og spørre meg til Arne opp i dag, eller arrangere dag og dag. Og jeg føler at det er familien min. Og som de yngste, de er kanskje i alderen med barnebarnet min. Og de eldste er sånn som sønene mine, så jeg føler meg som en gammel hønemor. Mor som skal ordne opp i alt mulig for dem. Jeg skal kjøpe litt godteri, sjokolade og drops og sånt til barnebarn og oldebarn i Norge. For det er like så godt der som kommer herifra. Thank you very much. Når Arne dør i 1990, velger Barbara å bli i Norge. Jeg må slutte min en dag i Norge. Jeg vil at min familie som er i Norge skal, ja, kanskje passe på meg hvis jeg trenger påpass på slutten, og så at det skal bli begravet der som mannen min er begravet. Da tror jeg ungene mine også. Så jeg må nok bli i Norge.